på ny. Den går slått inn, og så det Simen Vangberg som stiger til hver for Stolbenk. Kaptein på uke. Og i sin tredje kamp fra start på sesongen, så setter han sitt første mål i Eliteserien 2023. Det et godt hodestøtt. Går det for Stabæk. Så skott mot første, og der kommer skåringen. Kapteinen tar ansvar for sin besetning. Simen Vangberg, dere! Det fra første. Kaiko Stadinov sin fot fantastisk. Det blir det nye premisser i feltet. Og det faller til Vangberg, som setter den. Og da skal det bli interessant å følge fortsettelsen.